Da skal vi ha en liten gjentagelse av bibelavsnittet som vi lærer oss denne uken. Og som du ser så er det ikke bare ett vers, men mange. Matteus kapittel 5, vers 13-16. Og da har vi hatt sånne bevegelser med salt, ikke sant? Og lys. Følg med, så kan vi lære oss dette utenat til søndag. 1, 2, 3. Dere er jordens salt. Men når saltet mister sin kraft, hvordan kan det da bli gjort til salt igjen? Det duger ikke lenger til noe. Kastes ut og tråkkes ned av menneskene. Dere er verdens lys. En by på et fjell kan ikke skyles. Heller ikke tenner man en oljelampe og setter den under et kar. Nei, man setter den på en holder, så den kan lyse for alle i huset. Slik skal også deres lys skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør, og prise deres far i himmelen. Matteus 5, vers 13-16.